Debatten om NQA raser over hele verden. Kan vi bare stole på ørene, eller er det sånn at kritikerne av NQA har rett i at dette er faktisk filer som er mye mindre enn det som man er originalt? NQA påstår jo at dette dreier seg om master authenticated, det vil si at det er en slags autentisering av den opprinnelige masteren. Men hvis man for eksempel går inn på plateselskapet 2L sin testbenk, så vil man jo se at MQA-filene er langt mindre enn de andre filene som er Hi-Res. Så noe har i hvert fall skjedd. Men skal man bare stole på øra da, og så sier man at ja, men MQA låter bedre, så da spiller det ikke noen rolle? Eller skal man være kritisk fordi at det viser seg jo, rent matematisk i hvert fall, at her er det et eller annet som forsvinner? Vi kunne gjerne tatt kontakt med Bob Stewart, mannen bak MQA. Det har vi ikke gjort. I stedet så har vi dratt til en av de folka her hjemme som nyter størst respekt i lydverden. Nylig Grammy-vinner etter mange, mange, mange nominasjoner. Morten Lindberg i 2L. Han har forelsket seg i MQA-formatet. Og vi lurte jo selvfølgelig på hvorfor det kunne være sånn. Er det så bra som Morten Lindberg sier, eller har han oppdaget noe vi andre ikke helt har skjønt? Så var det dette her med lossless kontra lossy-filer da. Hva har Morten Lindberg å si til det? Han som jo legger ut enorme filer på sine for nedlasting for oss audiofile. Altså jeg observerer at de krasseste innsigelsene mot MQA kommer gjerne fra et typisk open source-miljø. Det kommer ofte fra folk som ikke nødvendigvis har lyttet, men som protesterer mot MQA på et fundamentalt nivå, fordi de ikke får innsyn i koden bak det. Og det er klart, her er det et dilemma, fordi at for å oppnå en tillit mellom avsender og mottaker, så bør det være transparent. Det bør være innsyn. På den andre siden så ligger det så mye teknologi og utvikling investert fra MQA sin side, at på en eller annen måte så må de beskytte det kommersielle aspektet ved det. Det er klart, open source-tankegangen vil jo gjerne at alt skal tilhøre alle, uten kostnad. Det er en litt utopisk virkelighet. Det jeg finner litt merkelig, det er jo at MQA utsettes for den kritikken uten at man ser på en del av de andre aktørene i musikkmarkedet. For eksempel Dolby, som jo er absolutt lukka. Det er jo null innsyn. Og der hvor Bob og hans kollegaer i hvert fall gjør alt det de kan for å formidle konseptet i MQA, så er jo for eksempel Dolby bare en sort lukka boks og sier at dette er det du får. Ta det eller la være. Men du tror ikke at MQA og Tidal kan risikere å rote seg litt bort i et sånt PR-problem? Jo. Det tror jeg. Det er ikke lett dette her, altså. Nei. Og den opplagte løsningen på dette her ville vært å ha alt mest mulig åpent. Informasjon, innsyn, altså den nøyaktige koden i MQA, den ser jeg behov for at beskyttes. Men jeg tror nok den beste strategien ville vært å være helt åpen og gi folk valgmulighet til å lytte selv. Da ville de som ikke bryr seg, ville ha et enkelt valg. De kunne tatt det tjenestetilbyderen valgte for dem. De som har et bevisst forhold til det, de kunne ha mulighet til å velge selv.
Og da, jeg tror de fleste da faktisk ville valgt MQA etter å ha levd med det en stund. Så du mener altså at MQA bør være valgfritt? Ja, jeg tror det hadde vært veldig, veldig bra. Vi har jo, for å prøve å være veldig åpen, ikke bare på hva MQA gjør, men hva de forskjellige sample rates gjør, hva PCM kontra DSD, hvordan det fungerer, så har vi laget en testbenk på nettsidene våre, hvor vi fra samme produksjonsmaster har lagt ut alle de forskjellige oppløsningene, PCM, DSD og MQA, sånn at folk selv kan ta dette her i tiltro til oss på at dette faktisk kommer fra den samme masteren, oppleve det selv og gjøre seg opp en mening på egen hånd. Men er MQA autentisk med masteren? Vel så mye så er det et kontrollsignal som forteller mottaker som ute i tjenesten at det du får opp hos deg er faktisk det som ble sendt. Jeg ønsker at folk skal ha flest, eller ha valgene selv og kunne gjøre sin egen vurdering i det. Så hvis vår aggregator ut til for eksempel streaming, nei til Tidal, hadde kunnet håndtere to parallelle filformater, så hadde vi gjort det. Altså jeg er trygg på hva jeg ønsker å sende fra meg, og der står MQA bunnsolid i mine ører. Altså når jeg bruker Rune til mitt eget bibliotek, så er det MQA-filen jeg foretrekker å lytte til her hjemme. Men folk bør, spesielt i en sånn fase som man er i nå, så bør de ha muligheten til å oppleve selv og gjøre sin egen vurdering. Altså, de fleste konsumenter av musikk der ute, de bryr seg ikke det hele tatt. Og ikke har de peiling, og ikke har de forutsetninger. Men hvis noen virkelig går inn i å tune sitt eget system, så kan du oppnå like gode resultater med en rå fila vår. Men det er ikke mange der ute som har den kunnskapen og den kontrollen på signalgangen sin, at de faktisk kan klare det, altså. Men hva velger du selv? Jeg foretrekker stort sett MQA. Det er en... det er noen parametre ved det digitale som for meg oppleves mer komfortabelt å lytte til. Og spesielt på langtidslytting. Det som går på tretthet og belastning. Og nå renner bare MQA-pengene inn? Det er jo ingen gullgruve for noen. Og derfor så er det jo, det er ikke det som driver oss her. Men det er utrolig morsomt de gangene hvor det treffer. Og noen i andre enden sier at, wow, dette satt. Den wow-opplevelsen tror Morten Lindberg det er lettest å gi folk via MQA. Hvordan kan du prøve å gi resten av folka en best mulig opplevelse, uten at de egentlig tenker over at de har fått det? Og der synes jeg jo faktisk at Tidal har lykkes innmari godt med sin satsning på masterkvalitet. Hvis vi på en måte kan... bruke MQA uten at transporten blir skadet til å gi en bedre opplevelse i andre enden uten at egentlig mottakeren har bedt om det eller vet at han får det. Han har bare en bedre opplevelse. Så må det også være et pluss i den sammenhengen her. Men hva er det MQA gjør med filene, sånn rent konkret? Et av komponentene, det er jo og se på tidsdomenet og de eventuelle feilene som introduseres av en A til D-konverter i utgangspunktet. Og det er typisk ringing i tidsdomenet. Så at du får en prepul, si du har i utgangspunktet i analog domene, så har du en skarp puls. Så vil du ved alle
eksisterende A til D-konvertere i dag få et resultat som har en preringing, og så har du pulsen, og så har du en postringing etterpå. Spesielt preringingen, det er den som umiddelbart vil genere deg mest. Og den kan oppleves litt på samme måte som preekko fra bånd som har ligget kveila sammen, eller noe du kan oppleve som lekkasje mellom rillene på vinyl, for eksempel. Der har de en teknikk som primært kan håndtere den preringingen og korrigere for den feilen som er i A til D-konverteren. Dette er det de kaller for de-blurring i papirene sine, ikke sant? Ja, stemmer. Mm. Men betyr det da at det egentlig er feil i alle AD-konvertere som introduserer den? I større eller mindre grad. Jo lavere samplingfrekvens en A til D eller en DAC eller en digital konverterchip opererer med, jo større er feilen. Jo høyere sample rate, jo mindre kan man gjøre den feilen. Og den aller beste til å minimalisere det problemet er jo egentlig DSD-konvertere. Der har du den mest ideelle impulsresponsen. Det jeg har gjort, det er å hente ut alle de konverterne jeg har brukt opp gjennom tiden, helt tilbake fra 90-tallet. Og så har vi kjørt en analyse på de med teknisk, altså kjørt testsignaler gjennom det. Og funnet ut hva er egenskapene til det spesifikke designet på konverterne. Og så bruker jeg det i sluttenden som oppskrift for hva slags MQA-encoding som vil være best på det materialet på det produktet. Så har vi da vært med de konverterne jeg har brukt og de analysene jeg har gjort. Så har jeg vært med å bygge et library i encoderen til MQA. Hvor i denne prosessen så har man sett på analysene, og så har MQA gitt meg en del alternativer på det. Og så har vi på en måte gjort subjektive lyttetester på de alternativene. Og så har vi zoomet oss inn. Ok, den fungerer, den fungerer. Ok, da er det den retningen. Og så har man laget flere alternativ på det, og til slutt kommet fram til en oppskrift som fungerer best på det materialet, hvor den ATD-konverteren er brukt originalt. Så bygges med tiden et library i encoderen til MQA, som er relativt intelligent, sånn som den lever. Hvor det stadig mates inn informasjon om nye mulige konvertere som har vært brukt opp gjennom tiden. Så det betyr at du nesten kan bruke en sånn rullgardinmeny og velge AD-konverter på? Ja, stemmer. For der hvor man kjenner kilden, og så har du alle de ukjente masterne rundt omkring, hvor man har glemt hva slags utstyr som ble brukt, og da er man inne der hvor den pluggen kan være nyttig, hvor man da faktisk kan emulere hvilke alternativer som kan fungere best på det materialet. Men masterne er jo ikke autentiske med de originale filene. Altså, der må nesten MQA svare litt på begrepene de har valgt å introdusere. Så kan jeg si noe om hvilke to veier som er inn der. Fordi at du har den individuelle veien, som er det vi jobber med, hvor vi kjenner opphavet, hvor vi gjør en individuell vurdering for hver enkelt kilde. Vi gjør også en individuell kvalitetskontroll på det som kommer ut i andre enden. Vi har også tatt med komponister og musikere som vi jobber med i hvert enkelt prosjekt. Der er en veldig stor variasjon i forhold til hvor opptatt musikere er av lyd. Noen er veldig opptatt, og de lar seg engasjere i dette her, og da har vi hjelpet de i prosessen når vi er i produksjon med dem,
så hjelper vi dem å sette dem opp med Audirvana eller Rune til å lytte på kopier. Mange av de går dit at de får seg en ordentlig konverter. Flere av de har kjøpt seg MQA-konvertere. Og dermed så bruker jeg MQA-encoding i alle trinn. Altså så fort jeg har gjort en first edit av et nytt album, så lager jeg MQA av den. Og det er det musikerne hører på underveis i prosessen. Og da funker det sånn som du beskriver, med at på en måte avsender har faktisk hørt og godkjent dette her. Men så har du arkivmateriale, spesielt fra de store multinasjonale labelene. Der kjører man en batch-prosessering av innholdet. Den batch-prosesseringen, den drar faktisk nytte av det jeg har jobbet med, og mange med meg, de siste 5 årene. Fordi at hver gang vi gjør en analyse av en mulig ATD-konverter, og gjør et subjektiv vurdering og et valg av D-blur på det, så går dette inn i arkivet til den store batch-konverteren til MQA. Og den encoderen, den er egentlig ganske smart i forhold til å kjenne igjen fingerprint på de originale konverterne. Så ved hjelp av vår manuelle prosess så har vi på en måte lært opp den encoderen til å kjenne igjen. Litt på samme måte som hvis du kjenner fingerprint-teknologien som ligger på YouTube, som gjør at YouTube umiddelbart kan kjenne igjen hva som helst av innspillinger. Shazam bygger på samme teknologien. Dette er en dypere variant av det, som faktisk klarer å kjenne igjen konverter-signaturen i et opptak. Og det er faktisk ikke... Det er faktisk enklere enn det høres ut som. Av den grunn at i motsetning til det til A-konvertere som konsumentene har ute, så er det mange forskjellige design, og det er mange forskjellige chip-produsenter til DA-konvertere. Men historisk sett så er det veldig få fabrikanter av A til D-chipper. Til enhver tid så tror jeg ikke det er mer enn 2 fabrikker som produserer chip til den type konvertere. Og nå brant jo den ene av de i fjor, dessverre. Og det betyr at selv om det er mange, eller et utvalg av konvertere for innspilling, så bygger de på samme chipstruktur. Og det er i chipen at signaturen til konverteringen oppstår. Han avviser derfor at det finnes en plugin som gjør det samme på alle filene. Den plugin, den eksisterer. Jeg har brukt den, rett og slett for å teste den og se hva den kunne gjøre. Som sagt, så er det en bedre arbeidsprosess for det materialet jeg jobber med, og faktisk analysere de faktiske konverterne som er brukt, og så bruke på en måte målingene fra det. Men den plugin, den jobber jo, det er en VST som er i arbeidsstasjonen, i arbeidsflyten din. Den kommuniserer over USB til en DAC-konverter. Den gir deg en reell preview av de valgene du gjør, både i forhold til filtrering og eventuelle filtreringer, og hvilke korreksjoner man gjør i tidsdomenet. Den pluginen gjør ingen encoding. Det er en emulering. Det er en preview av hvordan det kan låte. Basert på de valgene man gjør der, og kommer frem til og sier at ja, dette er sånn jeg vil at det skal være, så skriver man et instruksjonssett, som igjen da brukes av den egentlige encoderen. Morten Lindberg har valgt seg MQA, men hva med kritikerne? Vi i Stereo Plus skal selvsagt snakke med dem også. Følg med!
så må du huske da at hvis du vil se flere videoer fra oss i Stereo Plus, så må du abonnere på denne YouTube-kanalen vår. Det finner du nede her et eller annet sted. Så kan jo vi prøve å gi deg enda flere videoer, både til inspirasjon, til glede og kanskje litt debatt også.